Jeg var I Alaska sammen med pappa for 5 år siden. Vi klatret Denali, som Nordamerikas høyeste fjell. Etter den dagen jeg sto på toppen der, så har det blitt mye fjellturer på meg. Det følelsen av å mestre noen som større enn seg selv. Noen kaller meg ekstrem, men jeg gjør aldri noe hvis jeg ikke 90% sikker på at jeg kommer til å få det til. Jeg blir ikke redd, fordi jeg vet at det bare opp til meg selv. Naturen veldig viktig for meg. Derfor det helt avgjørende at jeg jobber for en bedrift som tenker på bærekraft og miljø. Når du kjøper en hogstol, så kjøper du en stol som varer I mange, mange år. Vi bruker materialer som ikke skader miljøet, og det går an å bytte ut deler som slites ut. Faktisk så bytta jeg trekk på mamma sin gamle kapisko fra 80-tallet for bare noen uker siden. Jeg tror folk opptatt av å ta vare på det som nært. Vi som bor og jobber på Røros, vi omgitt av naturen. Og kanskje det derfor det så viktig for oss å ta vare på den.